Vi er en storbutikk på 6500 kvadrat, og vi har 98% norske kunder som kommer hit og handler. Du har passerat köttdisken, ser jag. Ja, jeg har passert kjøttdisken flere ganger faktisk, så jeg har fått med det meste. Ja. Mm. Hvorfor handler du så mye kjøtt her da? Det er noe vi bruker hele uka, så det er greit å få med seg i handlekurven. Mm. Vise hva du har handlet. Jeg har handlet fårikålkjøtt. Det er i Norge veldig populært, om høsten spesielt. Mm. Vi har bacon, vi har filéer som vi bruker å kutte opp. Og vår butikk vil stå for volym og multikjøp og stor eksponering. Det her er vi mektig stolte av. Det her viser litt grann hva Nordby Supermarked står for. Når vi prater om stor eksponering og volymvarer, kunden skal kjenne at de gjør et godt kjøp, en god handel når de går herifra. Nøtfers er en av våre største produkter som det absolutt går mest ut av. Så det er mye billigere, tykker du, å åke til Sverige? Ja. Nå har du åkt fra Oslo, ikke det vel langt? Jo da, men det er en fin tur da. Det er bare en time å kjøre. Vi har et høyt snittkjøp på året, og det er det vi efterstrever. Den får bra artikler, bra utbud og bra priser. Og her er provsmakning. Hva er det vi bjuds på? Ja, det er lammstek og rotfruktsgrating. Ok, skal vi smake her? Smak her. Jeg vet at det er godt. Går du ut og tar din lunsj her hver dag, eller? Iblant så gjør man det. Provsmakning har vi hver dag. Fra noen år tilbake, som de gjorde et baskjøp på basprodukter, så har de i dag kommer og gjør en komplett handel. Fra kjøtt, volymprodukter, til såp og hygieneartikler i hyllene. Norsk ribbe er den største produkten i desember måned. Produktene som nordmennen gjerne vil ha er meieriprodukter, det er fersk kjøtt, frysproduktene er i stor volym, drikke, godis. Nå kan du ikke handle med, va? Nei, det er nesten ikke med plass, du er. Det rekker det for i dag. Ja. Hvilket er ditt her? Du handler med mamma? Ja, mesteparten av mitt er godteri. Ja, dette er ditt. Godiset er ditt. Ok, hva er det for type av godis? Egentlig litt av hvert. Her får norskene nybakt brød hver dag, og storselgeren. Her er egentlig vinebrød og kanelboller. Går jättebra, men også øvrigt brød selvfølgelig. Her har vi produktlæring for våre medarbeidere, at de skal øke produktkunnskapet med artiklene i butikken. Og vi har også kurser i mat og baklagning som even kundene kan komme og melde seg på og være med på. Svensken og norsken handler på veldig ulike sett. Svensken handler precis det de skal ha, og norsken handler for å lagre varer. De handler mye mer i volym og legger i frysen for å ha ved tilfellen. Så det er helt ulike sett. Samtidig kommer de hit ganske ofte, återkommande. Återkommande, faste kunder blir det mer og mer, og lenger inn fra Norge. Så nå er det ikke bare Østfold, det strekker seg til Oslo-kanten og utover Oslo-kanten også, så kommer fast igjen. Vi er jättenøyde med forskjellingen her på Nordby Supermarked, og jeg kan si det at 2012 så var vi nummer to i Sverige. Näst efter grannen. Näst efter grannen i ren försäljning i matbutik. Kunden är nöjd med vårt sortiment och vi har en god service och så vidare. Och då har vi ju varit i en situation de senaste 3 åren då vi har blivit Sveriges största dagligvarubutik på omsättning. Vad är det norrmännen här vill helst ha? I vår butik så är det ju en del kött och charkuterivaror, det är kyckling, det är en del av utbudet på mejerivaror, både svenska och europeiska ostar för exempel.
Men mange når de er her, så handler de på en måte det som behøves til husholdet helt og holdet, da. Men selvfølgelig med fokus på kjøtt. Da. Her i disken da, så har vi et eksempel på utbudet, og det har vi jo alltid fra det japanske Kobe-kjøttet, amerikansk ryggfilet, australiensisk Black Angus-filet og videre over i de mer vanlige delikatessevarene, da, fra pannbiffer og salader og bort til de grillet varene. Og det er varer som det går veldig, veldig bra med alltihop. Ja, du har handlat pålägg, ser jag. Här är det grillad skinkstek. Ja. Du har kokt skinka. Ja. Ja. Vad blir det mer idag? Carbonadedeig och glutenfri vara. Mm. Finns det mycket av sånt här i butiken? Glutenfri? Ja, och det är mycket billigare än i Norge. Här i disken här då, så har vi också ett väldigt brett sortiment av importerade varor. Det är fransk landsalami, Saint Daniel. Vi har Fellino fra Italien, jeg kunne nevne hvor mange eksempler som helst. Videre med hørnet her, hvor det er mer skinker og går over i ostdisken. Det som skiller oss butikene imellom, det er at vi har kanskje et enda tydeligere ferskvarefokus. Enda større sortiment på ost som er importert, for eksempel en del kjøtt, amerikansk, australsk, Kobe-biffer. Det her er jo en entrecôte fra en Kobe, og det er jo en biff som kommer opprinnelig fra en kora som heter Wagyu, som det fanns i Japan. Og hva ligger kilopriset på der? Den ligger, varierer som regel mellom 900 og 1300 kroner per kilo. Vi selger så mye at det er interessant for oss å ha varen i disken. Folk vet at vi har det, så det er spesielle anledninger, om det er 50-årslag eller om det er noe ekstra ekstra, så er det noen som koster på seg det innimellom. I den disken her så ser vi jo pålegget fra vår egen skivning, og her er det en vanvittig volym som går ut hver enda vekka. Da. Vi snakker om et sted mellom 8 og 13 tonn. Hvorfor åker du til Nordby handler? For å få en fin tur. Ja. Och allt är billigare, tycker du, syns du? Ja, mycket billigare. Så den här korgen kommer bara full innan du går härifrån? Ja, det tror jag. Mycket kylling. Alltså mycket kyckling? Ja. Okay. Kyllingfilé är väldigt billig här. Det som är speciellt med gränshandel, det är ju det att de som åker hit för att handla, de passar ju på när det är bra sortiment, billiga varor och så vidare, så då blir det ju som regel en väldigt full korg då när de närmar sig kassa. En genomsnittskund här hos oss på en vecka handlar för ett ställe mellan 700 och 800 kronor. Men klart ända mer i helgerna och lite mindre på vardagarna. Så det finner många korger här idag som det är varor både för 2 och 3000 kronor i korgen. Vi handlar lite kött och lite mjölk och lite allt möjligt. Vad är det barnen, vad är det killarna mest vill ha då? Är det flingor? Frukost? Du har frukostblanding? Ja. De kunder du möter runt i butiken, vad får du för reaktioner från dem? Nej, för det första så är det ju väldigt många goda tillbakemeldinger på att vi har ett enormt stort och brett sortiment. Vi får goda tillbakemeldinger på priserna, självklart. You have just moved to Norway from Iceland. Yep. Mm-hmm. So why do you come here today? Just to shop. Mm-hmm. What have you bought? Milk, eggs, ham, vegetables. So this is cheaper. Cheaper than Norway, yes. And much cheaper than Iceland. Det nyeste nå, det er at vi kommer til å utøke ferskvareyta enda mer. Enda større ferskvarefokus, enda større fokus på den delen av sortimentet som vi ser kanskje er vår sterkeste kort innenfor handel og konkurransesituasjon totalt sett. Da.